Christlichkeit und über Demütigkeit. Wir kommen für ein Hören vom Konzert. Vom Konzert, ja. Men vet du vad de heter? De heter faktiskt publikum. Ja. Och ja. Ja. La oss presentera oss själv. Jag heter Jelena och jag är kulturskolerektor och lärare. Jag heter Emma. Og vi skal være dagens konferansier. Emma, du er den første gang på scenen som konferansier. Vet du hva konferansier betyr? Nei. Nei. Det er en person som presenterer programmet. Men siden du er ny i dag, så får du trene opp litt grann bare i begynnelsen. Høres det greit ut? Ja. Fint. Var ikke hun søt? Ja. Men Emma, synes du er litt skummelt å stå her og se så masse folk? Jeg vet ikke. Du vet ikke? Så det går bra med deg? Ja. Det er så flott. Men nå synes du vi skal invitere alle lærere på scenen som underviser på kulturskolen. Synes du det en god idé? Ja. Skal vi gjøre det? Først om de tør å komme hit. Skal vi invitere dem? Ja. Ja. Eivind og Kjell og Mikael og Maria, kan dere komme fram? Her, ja. Se på de flotte folkene her. Synes dere det skummelt å stå her? Nei. Se der. Se. Det ikke skummelt, ikke det hele tatt, Emma. Skal vi se hva sånn ukulelen din her. Ja, men nå synes jeg vi skal intervjue dem litt. Hva synes du om det? Vi kan gjøre det. Vi kan spørre noe på... For eksempel, vi kan spørre hver enkelt av dem. Kjenner du dem forresten? Har du sett Kjell før? Han Kjell der? Nei. Ja. Nei. Han Kjell er en fantastisk dirigent. Han er nettopp dirigent et orkester. Vi fikk hørt... hva fikk vi hørt, Kjell? Det er Lundbyst sin champagne galopp. Det er champagne best rett av organismen. Tusen takk, Kjell. Vi går videre. Kjell sier organisten, men vet du hva han heter? Nei. Så der. Nå skal vi høre mer om dette her. Skal vi se. Hei, hva heter du? Hei, jeg heter Mihau. Ja, du skjønner Mihau. Jeg har snakket med flere her i Bindal, og det er nesten ingen som klarer å uttale navnet ditt rett. Nå skal vi øve på dette. Skal vi se. Kan du si en gang til hva du heter? Mihau. Mihau. Det var ikke så verst å ta det en gang til, slik at det er sitt. Du har vært her i et år, ikke sant? Hvordan var det året din her i Bindal? Hvordan var året ditt her? Akkurat så tror jeg det var fantastisk. Åh, betyr fantastisk. Dere klarer å gjennomføre navnet en gang til, får jeg høre. Mihau! Yes! Ja, det gikk et år. Vet dere hva det heter? Det heter Chitungneim eller Lerifort. Ja, ja. Chitungneim. Lerifort. Et år har gått. Ja da. Ja. Men her er vi en Maria. Maria er ikke med på kulturskolen egentlig, men hun er med samtidig, hun er med.
Så vi vet ikke hvor vi har jo ennå. Men vi veldig glad at hun Maria med oss og fiolinjengen som dere får nyte av senere I programmet I kveld. Maria, Emma, kan du komme til meg? Nå skal du spørre på Maria. Har spist du til frokost? ikke noe ekstravagant. Det vel brødskive med smør og brunost og litt syrre på toppen, kanskje? Det var fin frokost. Tusen takk Emma, tusen takk Maria, vi går videre. Her vi Eivind Sommerseth. Og Eivind har blitt pappa. Jo! Hvordan det for deg Eivind, dine nye følelsene og nye medlem I familien din? Jo, takk. Det en veldig fin følelse, det. Et nytt liv. Ja, det et nytt liv. Men det går bra med dere? Ja, det går kjempebra. Ja, og det vi bare godt å høre for, sant? Så det, nå har vi fått oppdatering. Hvor gammel baby nå? 25 dager. 25 dager. Så det ganske mye enda fremover, så du må bare glemme ditt liv egentlig deg selv. Så må du dedikere deg virkelig. Men Sean stiller opp, kommer hit og I lag med oss, og Sean Eivind, vi setter stor pris på deg. Hva gjør du på fritid? Nei, akkurat nå så jeg mest sammen med babyen. Det flott. Skal vi si tusen takk til flotte lærere, gi dem ordentlig flott applaus her. Jeg har vært på barn I barnehagen, der jeg kom du og sette meg siste først I barnehagen, ikke sant? Ja. Og da ville du spille... Fader Jakob. Da ville du spille ukulele Fader Jakob, så Emma meldte seg på kulturskolen. Og som dere ser stor fremgang, har du lært deg noe mer på kulturskolen I løpet av høst? Ja. Hva har du lært? Masse. Det var ikke verst svar, hæ? Ok, vi setter oss ned, og så skal hun Emma fremføre Fader Jakob. Du trenger litt hjelp av han, Jens. Hadde du tenkt å huske?